All right. Jeg tror vi dubber da denne torsdagen til Techno-torsdag. Før jeg begynner å presentere ukas gjest, så vil jeg minne dere på at det smeller nå på lørdag på The Villa. Sjekk ut hjemmesiden til The Villa og vår Facebook-side, så får dere informasjon om eventet på lørdag. Ok. Ukas gjest, det AG, Asgeir Giskegjerde. En kompis, en DJ, en produsent. Halvparten av gruppa Unomas, men denne gangen så har han klart å rote seg bort I litt techno. Lagde litt kaos på platespillerne med noen ganske heftige låter. Uansett, ja, mixen her ganske spesiell, og det god lytning. Sjekk ut tracklisten hvis det noe som fenger, men det egentlig ikke så viktig. Det viktigste at dere følger med på flyten og nyter mixen til AG. Alright, nok sagt. Dette Mnmt podcast episode 16. Jeg tar refrenget. Takk for meg. Alright. Listeners, followers, check out our SoundCloud page and also go and visit the homepage of The Villa. This Saturday we are hosting a Mnmt party, so please don't hesitate to check out this event. Anyway, today's guest is AG, Asgeir Giskegjerde, a friend, a DJ, a producer. He's in the group called Unomas, but this time he has been messing around with some techno tracks. And yeah. This mix is quite interesting, so kick back and enjoy some great mixing and also some great music. That's all I have to say for this episode, so enjoy Mnmt podcast number 16. See ya!
No.